Hei, sånn. Dette er bare en informasjon som er ment til å legge ut på YouTube. Fordi tidligere så har jeg hatt to smakebiter mellom hver hovedvideo. Og hvor en av de har vært en video som allerede er på kanalen, og en video som kommer. Nå er jeg snart tom for å bruke videoer som allerede er på kanalen. Og det er ikke sikkert at jeg lager såpass ofte videoer til at jeg har to mellom hver hovedvideo, hvis det gir mening. Som vil si, fra nå så kommer jeg til å legge ut én smakebit mellom hver hovedvideo fremover. Fordi det er ikke sikkert jeg har nok smakebitsvideo fremover. Det vil si at jeg vil prøve å finne noe annet å fylle tomrommene med. Det er som jeg har pleid å dele smakebitsvideo. Så dette vil jeg bruke kanskje til en informasjonsvideo som er spilt inn via Twitch. Direkte sending. Og det kan være alt fra å fortelle en historie, informere, oppdatere fra hverdagen min. Kanskje jeg kan ha noen gjester innimellom på Discord og bare ha en samtale, quiz. Hva som helst. Så jeg slipper å sette opp et kamera, men rett og slett bare gå via Twitch da. Så denne episoden her vil jeg fortelle om at jeg driver med gaming og er aktiv på Twitch. Jeg spiller The Sims og har fått laget en del folk på TikTok. Jeg vil informere om dette jevnlig inne på Twitch på denne måten som det her, og si fra når jeg vet neste gang jeg skal ha livesending. Det er derfor lurt å lage en konto, for du får ikke sett livesendingene uten å ha en konto. Og Twitch er som en YouTube, bare du søker opp Twitch, sånn som du ser øverst her, søker du opp i søkefeltet, eller på en app på telefonen. Du kan både ha det på datamaskinen og på telefonen. Og jeg heter Miri_Moro. Videoene blir publisert videre på YouTube i rekkefølge, og da går man tilbake litt i tid med kanskje litt dårlig kvalitet, og det er jeg alene da som lager alle på TikTok. Jeg har ikke planer om å ta med alle som vi lager. Men dere vil altså se de når vi spiller med de. Og nå i dag faktisk, den 23. november, eller det vil vi si egentlig går da, siden det er blitt midnatt, så spilte jeg med Ingeborg, hvor hun var i kommentarfeltet, og hun da fortalte hvor hun ville bo, hva hun ville ha på seg, hva slags jobb hun ville ha. Og nå er det jul, så i morgen så skal vi spille igjen klokka 4, og det informerer jeg om på Twitch når jeg skal spille. Eller på TikTok. Jeg kan prøve å informere på flere plattformer som jeg har. Og det er jul! Så da skal vi prøve å samle hele gjengen og feire jul. Det kan hende jeg feire jul flere ganger, fordi det er jo ikke jul direkte ennå i virkeligheten. Så det kan hende at vi får til å spille inn flere juleepisoder. Det er flere jeg vil lage på TikTok-miljøet i The Sims da. Så er du en av dem, så må du gjerne ta kontakt, så kan du være med og spille. Måten vi velger å spille på, siden det ikke er multiplayer, er nemlig at de jeg skal spille med kommer seg inn på Discord. Det er en tale-app hvor man kan snakke over voiceover med mikrofon. Og så kan man da logge seg inn på Gaming Center, altså Voice Channel som det da kalles. Og da kan hvem som helst av de som er i denne serveren være med og snakke. Og så kan de se på livesending på Twitch for å se hva vi gjør. Da er det veldig viktig å ha bra nett, ellers så hakker det. Og man kan selvfølgelig se i ettertid og være med i kommentarfeltet. Så hvis jeg da spiller med Ingeborg på The Sims, og hun er med å snakke på chatten eller på Discord, eller på FaceTime, hva enn vi bruker, så er det hun som skal bestemme mest hva hun vil gjøre. Hvis det er for eksempel Lene eller Martin som er med på Discord, og vi spiller med Ingeborg, så kan han være med å bestemme, men han kan ikke bestemme alt. Da skal vi ha litt regler, men det er muligheter for å ødelegge litt for hverandre og sånne ting. Men jeg holder ordet. Hvis Ingeborg for eksempel sier at hun ikke vil flørte med noen gutter, så skal jeg ikke la noen flørte med henne. Eller, det kan jeg ikke risikere da. Eller sånn, det kan jeg ikke love da, at andre ikke flørte med hun, men hun skal ikke flørte med andre da. Og at jeg har mine egne regler når jeg spiller med Ingeborg alene, at det er visse ting jeg ikke kan endre på, med mindre hun godkjenner det. Og dette, det er mye underlig som har skjedd, som ikke helt forventer skal skje.
Og jeg har jo da altså med kjente tiktokere som Manelandy, Kim Daniel, altså Daniel 92. Daniel Haddal har jeg planer med å lage, han har også lyst til å være med. Vi har Lene, jeg har laget Levi, Kato Bård og Anne Maria, June Katrine, og jeg har lyst til å lage flere. Så det er bare å ta kontakt. Det kan hende jeg blir litt dårligere på å informere dere når jeg har direktesendingene på YouTube. Så dere får heller følge meg på de andre plattformene mine for å finne ut av det. Og dette her blir jo, denne videoen her blir jo delt på Mirimoro på YouTube. Men det er ikke der jeg kommer til å legge ut videoene som jeg spiller inn på Twitch, egentlig. Spillene blir lagt ut på Mirimoro Gaming Channel. Nå har jeg sagt det her ganske sent i videoen, jeg er ikke sikkert dere orker å høre hele den videoen her engang. Men videoene, spillevideoene blir lagt ut på Mirimoro Gaming Channel, for da føler jeg at jeg kan spamme mer, for det er ikke alle som er interessert i spill. Men der kommer det ut på rekkefølge. Jeg har også planer om å spille sammen med en som heter Simon. Vi skal spille Fortnite sammen. Og det har jeg aldri gjort før. Jeg er ikke så fan av sånne skytespill og sånne ting, men det er visst veldig populært, så jeg kan jo gi det en sjanse. Og jeg håper at det er flere som vil være med på spill. For det spillet jeg har gjort siden jeg var lita, og det vil jeg sikkert aldri vokse fra. Det er jo tydelig at det er veldig mange voksne som fortsatt spiller Sims. Jeg har jo spilt Sims siden jeg kom ut i 1999. /2000. Og ja, så når dere ser tegnet på Twitch, at det står live som du gjør på denne siden her, så er det live, og dere bare klikker inn og se på live, og være med i kommentarfeltet og sånne ting, og gjerne dele videre og sånne ting. Jeg vil også prøve å bli flink til å oppdatere på Instagram og TikTok når jeg har live, sånn i forkant, når jeg vet jeg kommer til å ha live. Så må man dessverre opprette bruker for å kunne spille, eller kunne se på da, på livesendingen. Yes, jeg tror jeg har sagt det meste. Hadde ikke noen manus til det her engang. Jeg ville bare informere dere, og som dere ser så er det veldig få abonnenter på Mirimoro Gaming Channel. Det er en ganske ny kanal. Det er derfor det er få abonnenter. Jeg har vært veldig dårlig. Jeg har ikke vært så flink til å reklamere for det. Men jeg regner med at flere folk vil se jevnlig når jeg får lagt ut. Det tar litt tid, for jeg har kommet ut og redigere litt på videoene. For det er jo noen ganger det er dødtid, at jeg kanskje går på do for eksempel under en sending. Liksom. Det er ikke sikkert jeg har gjort det nå. Men det er egentlig ting jeg kan kleppe vekk da, for å gjøre filmene kortere. Så håper dere vil se og kose dere med dette. Så er det bare å følge med. Som sagt, så er direktesending inne på Twitch. Miri_moro. Og så publiseres videoen på Mirimoro Gaming Channel på YouTube-kanalen. Yes, det var alt jeg hadde å si. Så kommer det nok flere videoer som dette her, mellom hovedvideoene. Hvor jeg forteller, oppdaterer, har spennende ting som blir lagt ut på Twitch på samme måte. Yes, ha det bra!